Velkommen hit. Petter Stordalen, investerer hotell magnat Det er Deilig å ha deg her. <laughs> Den norske din er veldig bra. Den her står egentlig en svenske norsk kropp. så jeg bra hva du sier. Ja, Herlig. Snart få år av koronapandemi. Du er jo liksom fullt fokusert på både reiser og hotell, men hvordan går du? Jeg går bra, men det er klart det har vært brutalt. Eller i i en periode så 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 sa vi opp og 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 permitterte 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 8000 mennesker bare i hotellbolagene. Permitterte kryssingsbolaget 3000. flere det det har vært, det har vært det mest krevende. Mm. Hvordan skulle du si at bolagen må nå? Bolagene må bra. Ving må bra. Må bra. Hotellbolagen leverte et rekordresultat i oktober. Og vi setter et nytt rekordresultat i november. Men det er klart vi har vært igjennom 18 måneder hvor vi har fortapt enormt mye penger. Hvor mye? Jeg tipper vi har fortapt omtrent 3 milliarder er cash-tapet. Men vi har klart det bra. Og vi, det var jo mange som trodde at vi ikke skulle gå gjennom krisen uten at vi måtte selge noe av kjerneinnehaverne våre, altså Ving eller hotellbolagene. Men det har vi gjort. Og... Vi er finansielt i god shape nå. Mm. Eh, men samtidig så ser vi jo hvordan liksom, smittetallene begynner å øke i Europa igjen. Er det noe som uroer deg? Jeg er konstant urolig for alle bolagene, hele tiden. Det har jeg vært siden 25.2.2020. Eh, men jeg er mindre urolig nå. Fremfor alt, Det er veldig høy vaksinegrad i Norden. og Akkurat ø, i dag så sjekket jeg tallene, og Sverige, overraskende nok, har noe av det laveste smitten i Europa. I Europa så er snittet nå på ca. 500 per million mennesker, innbyggere. Og Sverige ligger på 90. Så Sverige og Spania har gjort det bra. Så det kan være, når historien skal skrives, at Tegnell blir forklart som vinneren. Mm. Hva tror du, da? Jeg, er det, det Tignell du lytter på? Nei, jeg, vi har laget våre egne analyser hele veien, også for å ha noe å navigere etter. Så vi, har, vi, var, vi var de første som satt krisestab. Vi var de første som adresserte krisen i reiselivet. Vi var tidlig ute, og vi var også tidlig ute ur krisen. Og det er slik at du, du må, selv når du står i en krise så, så viser historien at de som var vinnere før krisen, og vi var nummer ett før krisen eh, Vi hadde mål å være også vinnere gjennom krisen, selv om tallene var mindre. Og da er de ofte også vinnere ur krisen. Så vi satser nå i alle bolagene vi er inne i. Ving gjør nye ting. Hurtigruta går over på hybridbåter. Satser nå eh, ikke bare på arktiske områder, men også eh, på Går til Galápagos. Og i hotellbolaget gjør vi veldig mange ting. Vi skal komme med Nordic Choice 2.0.

Um, så, men, men jeg er i uh, Sånn For bolagene så er, vi, så er det mer sånn Nær begynner de ordentlig å komme tilbake der vi var i 2019? Og vi er ikke der enn. Um, men jeg har solgt og realisert en del ting for å ha nødvendig uh, kapital. Om det skulle komme en, en siste vår. Mm. Men det som du har solgt av, er det sånt som du egentlig hadde villet beholde? Nei. De, jeg har solgt samlet tre fastigheter. Og det gjorde jeg nok pga. koronaen. Men de andre tingene jeg har solgt, hadde jeg gjort uberoende av koronaen. Og vi har opprettholdt liksom, og supportert alle bolagene med cash hele veien. Vi skal prate litt om noen avytringer som du har gjort. Men før det så ser vi jo liksom en høy inflasjon. Eh, vi ser at Norges sentralbank allerede har høyt renten. Eh, Sverige og liksom flere sentralbanker har begynt å prate om å gjøre det. Hva innebærer dette for din forretning? Nei, jeg ja. har Altså, det er, det er klart at det er mange som spår at vi nå vil få uh, relativt uh, høyere renter. Um, og vi er forberedt på det. Vi har sittet med rentesikringsposisjoner nå i så mange år, så kanskje endelig skal vi begynne å få betalt for dem. Men det er jo en, for meg er en rentesikring Og vi har sekret, sikkert sikret 60 av alle våre lån langt. Det er jo egentlig bare en forsikring for om disse tingene du adresserer, om det kommer, så har vi betalt en forsikring. Den forsikringen har kosta meg relativt dyrt. Uh, men det er nettopp derfor man har en forsikring. Skulle det skje noe Så vi er, er ikke urolig for det. Nei. Så du kommer ikke å endre forretningsmodell på noe sett? Ikke et dugg. Utover hotell uh, og liksom, reisebransje har du en rad andre investeringer. Du har nylig forlatt både bokbransjen og uh, solgt alt i elbolaget Tibber. Er det Holder du holder på med liksom, å renogle porteføljen? Nei, De fleste jeg kjenner jo meg som liksom fra hotellbolagen. Og så har vi et fastighetsbolag som er relativt stort. Men vi har også et private equity-bolag. og et, noe som heter Strawberry Equity og Strawberry Capital. Det er jo bolag som investerer både i børsnoterte papirer, som vi solgte ganske mye av for å sikre cash-posisjonen vår. Men vi har jo ca. 7 milliarder i et tilnærmet skuldfritt private equity-bolag, og der har vi hele tiden solgt og realisert. Tibber som er eksempel, eh, har vi vært med på helt siden børjan, altså siden det ikke var noe bolag. Eh, og vi solgte det for 350 millioner, Og vi hadde vel investert samlet 27. Og vi solgte det til den perfekte eieren, som var chipset, Norske Skipsted, eh, som var veldig også interessert i å komme inn. Mm. Når det gjaldt Bonnier, så børja litt av det samme. vi børja å bygge Strawberry Publishing for eh, tre år siden. Solgte av den danske og svenske virksomheten til Bonnier. For øvrig helt fantastiske prosesser. Um, og så skjedde det en ting i det norske bokmarkedet, og det var at uh, Bonniers posisjon som 50 eier etter Cappelen Dam uh, ble overtatt av uh, danske Egemondt. Da måtte Bonnier få en mye klarere posisjon i Norge, og derav økte de sitt innehav i Strawberry Publishing, og som man så i avisen i går, de endrer nå navnet til Bonnier uh, norsk forlag, uh, og jeg er helt ute av det. Men uh, jeg kommer fortsatt til å utgi bøker på uh, bonnier i Norge, og jeg heier på dem. Uh, men det var en helt naturlig del av den reisen vi har vært med på. Kan bare legge til også at DIT og uh, Dagens Industri jo også av bonnier. Um... Det, var, det var interessant at jeg sa at bonnier har vært fantastisk. <laughs> nei, nei, Men det, jeg bare nei, at det men, kan være være bra en, å være tydelig. en interessant ting er, det er jeg har jo hatt gleden av å jobbe både med finner og dansker og nordmenn og svensker. Og jeg har alltid sagt å gjøre business med svensker. er helt fantastisk. Det er fortsatt et land hvor et håndslag er et håndslag. Og det blir som vi har diskutert og avtalt. Og avtalt. Bonnier er et uh, godt eksempel på det. Så uh, jeg ja, må si fra fra Bonnier kom inn fra første dag, Måten de overtok svenskevirksomheten på, på danske, det er helt førsteklasses. Mm. Tibber, som du nevnte, det er jo en uh, startup uh, som dere nå har levert. Uh, er det noen andre startups som dere investerer i? Ja, vi fortsetter. Vi har si, 10-15 bolag som vi nå investerer i. Uh, også, det er alt fra uh, Strawberry Academy til uh, tech til forskjellige ting. Og noen av de kommer til å bli fantastiske selskaper, og noen kommer sikkert til å bruke lengre tid. Men det er et område som, som skal vokse fremover. Og vi har en ambisjon om å doble uh, uh, på mange måter balansen vår i Strawberry Equity i løpet av de neste tre årene. Mm. Har du noe bolag som du kan fortelle litt mer om? Om jeg beretter her, så er det fort at andre også kan bli interessert. så det gjør jeg ikke. Men vi jobber på flere bolag akkurat nå. Men hvor mange? Normalt så jobber vi med tre-fire nye bolag relativt tidlig. Og så får vi se, Tibber var et sånt eksempel hvor vi gikk inn med noe som het Strawberrymillionen. Og så fulgte vi selskapet gjennom oppbyggingen. Var med på alle emisjoner, tilførte kapital. Og så, når tidspunktet kom, da, så solgte vi. Eh, om vi da litt Finns Det fins en ny bransje som du er på vei inn i? Eh, nei, vi, er, vi vi er er jo egentlig investert relativt bredt. Eh, men jeg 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 har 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 akkurat også også gått inn inn i i i igjen, som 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 vært inn og ut av flere ganger. Som for for leverte et kanonresultat nå for de få uker siden. Så jeg kommer sikkert å å fortsette investere i, uh, eh, Enorme investeringer i, blant Sverige, som er der vi har investering på så Vi skal anstelle flere mennesker, investere mer penger i Sverige. fremover, og Vi kommer helt sikkert til å investere mer igjen i fastigheter og vi kommer til å investere mer i private equity-selskaper. Og så skal vi selvfølgelig være med og passe på at Ving fortsetter å holde produksjonen som Nordens fremste reiselivsbolag. Mm. Men å uh, investere i kjøpesenter samtidig uh, her i Stockholm, så ser vi jo liksom hvordan butikklokaler er tomme. Det, uh, hva er det du ser? Ja, det det. er litt det. Vi har jo alltid hatt en litt sånn kontrær syn på når vi investerer. Altså vi går kontrasyklisk. Så i Norge så begynte kjøpesenteret, investererne ville ut av det. Og vi syns det var en god mulighet for å gå inn. Fordi selv om netthandelen har kommet, og den kommer til å øke, så kommer det nye varianter. Og vi ser at nesten alle de kjøpesentrene vi er inne i nå, de har nesten ingen vakans, Og det er et marked. Men du får nye typer. Du får det som heter Click and collect. Så de, om Folk vil ta kjenne folk, gå i butikk. Og, og det kommer også nye butikktyper. Så jeg er ikke noe bekymret. Jeg, jeg tror du vil se endringer. Men de endringene, det er de vi jobber med allerede. Mm. Men så hva blir neste steg, da? Det vil tiden vise. Men vi har jo ambisjoner. Altså DNA-et i det vi holder på med, er jo vekst. Hele, alt vi, har. vi skal vokse hotellbolaget. Spesielt i Sverige. Vi skal vokse Ving, vi skal definitivt vokse Hurtigruta. Og vi kommer til å satse i en rekke bolag. Så, og det er litt sånn, jeg er jo fundamentalt optimist, og det er jo optimistene som har bygd Sverige, ikke pessimistene. Stort takk, Petter Stordalen, for at du kom hit. Takk.